vagina. Nei, altså, det går ikke så bra. Altså. Vi sliter med å få folk til gudstjenestene våre. Det var veldig trist å høre, bare et bittelite øyeblikk. Vennligst trekk innover i moskeen, for dem som ikke får plass, vises hele fredagsbønn på storskjerm i Safinbarparken. Ja, ja. Hvor mange hadde du nå sist enda? 11 stykker. 11 stykker? Det du trenger, Børte, det en minnare. Er du klar over at dette hi-fi-anlegget her, det en radius på 220 kilometer, til og med dem oppe på Gjestheim vet at nå det fredag. Men vi har jo ikke slike budsjetter i kirken. Det der må jo være dyrt. Det kjempedyrt. Hvorfor tror du det så mange ekstra jobber? Bare et nytt øyeblikk. Dette siste kål, for ut til 517 til Alicante. Gaten stenger om 5 minutter stenger gaten. Unnskyld meg. Bare et bittelite øyeblikk. Malik Strivin, hva sa du? En dobbelt cheeseburger, det skal bli. Bare et bittelite øyeblikk. Inn mot oppløp kommer Gurre Rumpa, men Black Beauty leder. Balder kommer ut fra deg, siste svarten kommer opp på siden. Og der gikk Black Beauty mål, og vinner dagen 6. løp. Gratulerer som vinner. Altså, jeg skjønner bare ikke hvorfor ikke noen kommer til oss. Jeg forteller deg hvorfor. Fordi dere har harde kirkebenker, dere har kalde gulv. Vi har store saler, vi har gull i taket, vi har mjuke puter. Men det klart at sånn, det koster penger. Oi, et lite øyeblikk. En dobbelt cheeseburger kan hentes i luke nummer 4. Ja. Det dere må tenke på, ikke sant? Dere må spise budskapet deres. Ja. Dere kan ikke være så veldig pinglete. Nei. Dere er nødt for å tenke litt større perspektiver hvis dere skal kort eller kontant. Nei, du tar kort, ja, greit. Det dere må si, rett og slett, er at hvis dere ikke kommer i kjerka, så kommer dere heller ikke opp i himmelen. Forstår du? Du, det skal jeg ta med meg til kirken. Tusen hjertelig takk skal du ha. Du, med det samme jeg har det her. Kan ikke du hjelpe meg til min også gjøre ferdig påskekrimmen til radioteatret? Ta denne her. Så tar du den. Så står du der og blaffrer. Blaffrer. Lag vind. Ja. Stå foran mikrofonen, den jøk. Er du helt tilbakestående? Sånn. Og blaff skikkelig. Lag skikkelig vind nå. Storm. Kuling. Ok. Er du klar? Da begynner vi. Sånn. Ja, snøen er da sannelig kram og fin her på fjellet. Ja. Men du, verden som det blåser. En bil her oppe. Pass! Det kommer noen ut av bilen. Se! En pistol! Faen. Sånn. Får du... Nå kan du stoppe da, hvis du... Du, se hva vi kan få til når vi samarbeider. Du vet du hva? Jeg hadde trengt en sånn lydleggingsassistent, ja. Du er ikke interessert i å konvertere. Hæ? Er du det? Konvertere?